Det vi har opplevd det siste året i Norge, med terror og vold, det har forandret oss, det har gjort oss redde. Det er ikke alle russere som er mordere. Jeg må fortsette å holde liv i Maja Maja. Jeg har blitt spurt om å bli statsminister. Du kommer til å bli spist opp som en liten mus. We are here to protect you.